Jeg husker det godt. Sommeren 1930. Henry og jeg satt på en benk ved kjerka. Har du sett hun nye dama, eller? Som har flyttet inn bort til Orkneygata? Kom fra Tøyen. Kommer ingen fin dam fra Tøyen. Jeg må stikke. Det sa bare pang. Jeg har aldri sett noen jeg som ble kjærester så fort som Henry og Else.